Velkommen til Reidar TV Longshore. Og nå har vi fått med oss en fast seer som vi skal intervjue og spørre hva han syns om Reidar TV Longshore, Reidar TV og Vincent Churchwell TV, som også har en VIPs på telefonnummer på norsk på 4867-2870. Hva synes du, orlogskaptein Napoleon von Francis Drake? Hello, yeah, I love Reidar TV, Winston Churchill TV very much. So I will always recommend that to all people on the land and the sea, and on the mountains, that live on the mountain, and everybody. So that's very good, and we will sail away like sailing away. Yeah, that's what, and everything is cool. Everything is beautiful. I don't know, something is beautiful anyway. So that's good. Here we have So that's what we say very much. So thank you very much, Reidar, for Reidar TV Long Show and Mr. Churchwell TV. We see you too. We talk. Thank you very much. Ja, det var Reidar TV. Det var intervjuet av Sir Francis Napoleon von Drake. Og da har vi takk for oss. Og her har vi ikke sånn kjempestor kult, men det er lov å lage bilder uansett. Vi kan si sånn at hvis man sånn som hvis man er i lyset, så trenger man litt mørke for å kunne lage bilder, og så kan man ha farger og alt slags sånn, og skygger, og det er bra. Så god dag, her har vi hverdagens hjemme alene fest med bare meg selv på Reidars residens, og her har vi det kjekt. Ha det bra!